Erken, Torun og Marius fra Framtida Dæven. Dere er innenfor en ganske pinlig tid nå, for den tar en dritdårlig video som dere kommer til å se. Alle som sitter og ser på den, den er ikke så bra, men vi lager den vel. Så det er ganske kult. Håper ikke det gøy. Ja, håper jeg også. Så nå går vi. Koser ikke med videoen. Han koser seg. It was you who killed him! I am... The bits are serial! The dipper is so fast! Girls out there. Og så har du en mye plass her da. For mange forskjellige grunner. Så der. Ja, sette meg. Sette meg. Ja, du kan. Du kan ha. Komfortabelt. Ja, du kan. Du kan hjelpe. Og så setter jeg bare macaroni and cheese og sånn. Sånn grandios og herlig pakke og drit godt. Grandiosa er mye hobbit. Min også. Det godt med grandiosa. Og så kan du da. Sove. Så kan du chill. Sove? I livet, ja. Det mest av sommer. Det var skummelt. Men dæven, det er så best den. Best. Den var gøy med nå. Først dere er så beste. Du kan hoppe ut her. Jesus damn, ja, hvis du en dag tenker... Ja, kom. Hvisst. Jeg må gå pess. Ja, da kan jeg bare... Ok, bare vent her. Så fann. Ok. Vent ut. Du skal starte. Starte. Her er du. Sett her. Eat grandiosa macaroni and cheese.
Dere kanskje litt applejuice? Og så kanskje, så kanskje dør litt skvatt ut av meg. Så blir vi ring. Så må du pess. For du pester om deg. Så da gjør du det her. Du går her. Så går du. Sånn. Så får du her. Ja. Og så må jeg legge seg hele her. Nei, hold ikke seg her du. Kan du begynne? Ja. Men, ta en dag så tenker du. Du må press. Ja. Da. Nei, da presser du ikke her. Men du kan trene. Hva er det grønn på? Luka, nå må pappa kjente å drepe meg, men det går bra! Så det er en bra video! Vet du? Ok, så nå kan vi cut filmen, så kan vi gjøre noe koselig. Ja, bra. La oss gå videre. Hei! Så ikke deg? Oi! Ja, men... Sånn... Dere... Men dere... Dere... Del 2 til House Tour. Det... Det er bra. Så... Dere, del 2. Del 2, ja. Og så... Så følger jeg her. Og så kan du... Invitere dine... Venner og... Dame og karre også, hvis du er helt med sånt. Kult. Ja, dritbra. Så... Og så kan du også bare være her, sånn at det er oppe i dritunge. Fordi du har ikke noen venner, sånn som jeg. Så... Hei, hei, f***e! Tror jeg ikke... Det var en dårlig video. Som du fikk med til å gjøre for 5 kroner. Hei. Men... Så du som skulle betale meg ut? Hei, skal du betale meg ut? Hva var det de 100 kronene jeg skulle få? Det skulle være gammel noe her. Hei, kom back. Hei. Hei! Er det høyt? Hvor er de? Hvor er pengene? Jeg har ikke penger. Dette er min hustur, og politiet kommer. Sikkert på grunn til at jeg skylder han karen til peng, og han dødde akkurat nå, men brillene mine er lagt. Broka mi er grønn. Mamma og pappa kjente å drepe meg. Ja, men hører politiet. Hører jeg også. Jeg er litt redd. Kanskje jeg kan brette dem tilbake? Tror du må feire nå, jeg? Jeg tror jeg jo. Åh, jeg fikser han! Den er ikke... Den. Hvor er det der som? Snur meg, jeg må på hjemmebyr. Så nå sier vi ha det her. Nå kommer politiet snart. Ja. Så... Ja. Få til på tur. Se nå. Her er vi før. Ja, Teva. Her står det. Jeg kommer til å spise snart. Du kan stoppe og snurre nå, for jeg... Ja. Jeg kom. Ok. Og... Liven som dere liker. Og abonner. Hvis du likte noe av husturen her. Den var ganske fin. Takk. Brillene mine fikk seg heldigvis, og det var noe ganske fint. Så... En like er lik, ikke bryr på å fikse. Ja. Ja. Ha det, folkens. Ha det... Ha det... Totters and... See you in the neste video. Ja. Så jeg stod på den her, da.
Oh, hello there! Didn't see you! This time, I'm gonna show you around the school. This magnificent school called the Øye Skole. It's very nice. Damn! Follow me, kind of man. You see this? This is a very nice little house, cozy, very nice. It's, I don't know how old it is, but I went on this school in 2010. But then I moved to Trondheim, toxic land, as I call it. It's, I like this school very much, it's memories for me. So this is very nice. I used to sit in this house a lot. Lots of scum on the scum way. Oh, cool. This is the... It's a very nice disse. I don't know if it was here when I was here. I think it, they have replaced the... Look at the little mountain. So yeah, see you on top of the mountain, guys. Yes. Hello. So now we're on the little mountain. I'm up in this very nice tree. I couldn't help but climb up in it. I love to climb trees. I did that when I was very young here as well. But how the f*** am I going to get down? That's the question. So that's how you get down from the tree. Follow me. So yeah, now I'm filming. The other guy, he just abandoned me. I don't know why, but hey, oi. I don't know. Wait. Vise oss her. And today, bunker house tour. Yes. I don't know who you are, but you can join. Let's look inside. I'm gonna look inside. Nice. The World War II era bunker. It's very nice. This is where I used to live back in the Nam. Yes, has a bunk. Has a bunker. I used to live here back in Nam. Yeah. So many childhood memories. Just one hole. Bestefar, I remember he, this was new, maybe when he was a kid. Hei. Hei, Kent Odin, damn. Håper det er en koselig dag. Kan jeg inn i en pinle, men det er sikkert ganske koselig. Så där nu ska jag spela en sång. Konf. Roasted. Där. Bra så. Thumbs up. Well. Det får sånt sig. Det är gott att spela lite Far Cry igen och sådär. Far Cry 5. Hi.